Stavanger, the most beautiful city in Ja, det ser jo for så vidt fint nok ut, det første bildet fra Stavanger i dag. I går var det jo ikke så verst vær, men i dag er det meldt regn, og ja, det blir bare små solgløtt. Og regnet det skal fortsette i morgen også, så det er jo ikke så alt for mye å glede seg over i Stavanger, dessverre. Hva været på sikt blir? Om 3 dager så blir det kanskje sol. Det viser ikke på langtidsvarslet her da, siden vi har bare 2 dager med. Jeg skal se om vi kan klare å fikse det, sånn at vi kan ta med langtidsvarslet for en hel uke, sånn som vi gjorde før. Inntil videre får dere ha en god dag med kort langtidsvarsel i Stavanger. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap! Og det er hedenskap! Hedenskap, folk ut! Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Da var det sånn de jobbet under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Hedenskap, folk ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Hedenskap, folk ut, uten å fødselen til.